Da har jeg fått med Øystein Gilje fra Universitetet I Oslo, og Øystein har et spørsmål. Jeg lurer på, finns det noe sammenheng mellom dybdelæring og digitalisering? Og det spørsmålet jeg også stilte meg, og det jo I norsk sammenheng egentlig to forskjellige prosesser som pågår. På den ene siden så har du noe som offentlig initiert, det rett og slett arbeid med fagfornyelsen, men vi har jo ikke sånn I Norge at regjeringen bestemte at nå skal alle sammen få hvert sitt nettbrett, selv om det også blitt sagt på enkelte konferanser av enkelte politikere. Vi har altså en lokal utvikling på det digitale implementeringen, og så har vi en nasjonal fagfornyelse som altså skal implementeres og blitt implementert etter 2020. Når jeg begynte å grave litt I det her, så var det en bok jeg fant. Og det rett og slett Seymour Papert sin bok. The Children's Machine. Den stod nede I kjelleren på universitetsbiblioteket. Og det rett og slett en bok som ett år eldre enn NKUL-konferansen. Den kom ut I 1993. Ser sånn ut. Den henviser en som heter Keith Searle, og han har en oversikt over overflatelæring og dybdelæring, hvor han kaller overflatelæring instructions. Men det Papert gjør her, at han sier at denne måten å undervise på, det at læreren bare sier noe, instruerer noe, det holder ikke for det 21. århundre. Nå må vi ha en annen type læring, og det med det bakteppet at Keith Sawyer setter opp dybdelæring og overflatelæring, slik det heter I den norske tabellen. Så sammenhengen mellom digitalisering og dybdelæring? Jo, I den internasjonale forskningen så det altså en kobling mellom den digitale debatten helt tilbake til 1993, som denne boka blir referert i Sawyer sin bok. Og så blir altså Sawyer sin oppsetting av dybdelæring og overflatelæring oversatt til den norske initierte debatten og arbeidet med fagfornyelsen. Det en kobling. Det kan være litt spennende å grave litt videre.